var siste TV-lengden. Ja. Nå er jeg drittlei av å klatre. Klokka er nå 5:15, 14. august. Nydelig morgen her på Valdresflya. I dag går turen på nå Skarvflyløyft-Tinder og Østre Lærumstind. Du starter da herfra, innover Lærumsdalen, til Skarvflyløyft-breen, før vi skal prøve oss på de 3 sørøstre Skarvflyløyft-Tinder. Så skal vi prøve oss da på direkte ruta fra SØ2 og opp på SØ1. Så det er en klatrerute. Oi, det koker. Har vi kaffe? Rimelig klare til avmarsj. Skal vi se hva sekken er i dag. Hva er den kalibrert, eller? Veier sekki? Er det 8 kilo? Ja, 8, ja. Dæven. Ja, vi har med oss like mye drit begge to. Har jo med klatreutstyr, tau, 10 skiver, matpakke. Jeg har med en god del bekledning, førstehjelp, vindduk, hjelm, alt mulig greier. Ok, klokka er 12:07, og vi starter nå. Ok, så vi er nå på ca. 1940 meter. Vi har Østre Lærumstind der. Men nå skal vi hive på oss tau, forsere den breen, og så gir vi løs da på SØ3. Den skal være ganske grei. Og så SØ2 som er litt vanskeligere. Og så er det SØ1 da, som innebærer klatring. Jepp, vi får hive på oss broddene og ståltrådene våre. På med klatresele, tau og begynne å forsere breen. Her ser vi det sprekker umiddelbart. Litt av et opplegg, ass. Her har jeg sikret meg i en isskrue. Alex gikk ned, gikk over første sprekken her, som visstnok skal være den verste. Det er umulig å vite om vi går igjennom på denne breen her. Den er full av sprekker. En skikkelig stygg bre, som de sier her oppe. Vi godt da. Der borte er den der kjempesprekken.
En skikkelig jævel. Rått ass, da er vi rett nedenfor SU3. Haha, SU3. Det her er nice ass. Nå skal vi videre opp her. Og så går turen videre opp der oppe på SU1, som kanskje da er den beste av dem alle. Går det an å stå der, eller? Alex på SU2. Jeg er litt skjelven å ha henne her, ass. Det her har vært artig kløving. Fett, Alex! Fy faen! Kvadratmetergang på toppen av SU2. Her er verden da. Meget søt varde, men her er ingen søt topp. Jeg kan ikke så lykkelig her da. Fy faen! Her er prep til klatring. Dette her blir jævlig kult. Det blir spennende, Alex. Takk for guidinga. Var den litt, eller? Jeg tok et fall da. Merket du det? Ja, hva var det der for den her som drev og krøp litt? Ja, det var nok det. Gjorde du, eller? Ja, jeg har ikke sjans, jeg var. Satan. Alex har falt. Jeg skal ikke ha med det på denne videoen, altså. Men fy faen. Okay. Ikke satt en eneste sikring. Der er. Og prøve meg her sånn. All right, den klatringen, den brukte vi helt enormt lang tid på. Og så mye krefter den tok fra begge av oss. Endte med at jeg ledet de 2 siste taulengdene, som er grad 3. Alex la til rette for fransking opp den 4+-ruta. Og nå er vi i den bryktede Mai Hassens renne opp mot SU1. Det er mye klatring her, synes jeg. Mye, ja, det er klyveklatring. Jeg var på barnerommet på Oslo Klatresenter for 2 måneder siden, liksom. Før det så har jeg ledet 1 taulengde, 2+ Jungelstien i Vardåsen, 2021. Før det så husker jeg ikke når jeg klatret. Hva faen er det vi gjør her, Alex? Jeg vet ikke hva det gjør. Når jeg er sliten 2-barnsfar, så begynner jeg å bli litt sånn småmytt av en klyving her. Men ok, vi får følge på videre. Jeg håper det var siste taulengden. Ja. Nå er jeg drittlei å klatre, ass. Gutta på SU1. Der er rappellfestet der sånn. Der kan fort 30 meters tau bli for kort.
Så er rappellfestet nedi der. Hårete ankomst ned dit, men det er kanskje alltid alt bedre. Ok. Ja. Dritbra. 1. april. Da har vi vært på Skarfjelløften bak oss. 22,50 tror jeg den er. Se på den utsikten da. Da er vi på hump 2260 midt mellom Skarfjelløften og Østre Lærungstind. Sorry, masse rolling shutter på det kameraet her, så alt ser vel ganske jello ut. Så er det ganske fint da, nede ved Gjende. Regner litt. Herlig. Østre Lærungstind, eller? Siste i dag. Golden. Åh, se det været i bakgrunnen her, da. Her sånn zoomer vi inn på midtre og nordre Skarfjelltind. Med litt regnveder i bakgrunnen. Ok, klokka er 7:50. Vi er helt vanvittig på overtid. Så her er vi egentlig ikke helt innenfor. Og vi står pokkerhold under Lærungsdalen. Vi er på Østre Lærungstind. Og så skal vi gå tilbake til bilen, som sikkert er sånn 16 km. Det blir dritlangt. Så nå tror jeg ikke jeg gidder å filme mer, så da tror jeg vi takker for oss. Så da er det bare å komme seg tilbake til bilen før det blir mørkt. Så da sier vi hei da.